75 tiltak som tilsammen kommer til å koste 1 milliard kroner. Det er den veldig korte oppsummeringen av konklusjonen fra Kvinnehelseutvalget som ble oppnevnt i 2021 og som leverte rapporten sin i dag. Og som har ledet av deg, Kristine Meyer, du er ellers professor ved Norges Handelshøyskole. Hva er de store hovedfunnene deres? Vi har gjort en diagnose av hvorfor kvinnehelse er så lavt prioritert, og vi kommer til fire områder. Det ene er at kvinnehelse har lav status. Det ser vi innenfor forskning. Vi ser det hvordan det finansieres både på spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. Og vi ser det i måten det prioriteres i tjenestene og hvordan kvinner møtes. Og det er det første området. Det andre er at det er en manglende samordning. Samordning både på toppnivå i departementene, direktoratene, der er det ikke noen egen enhet som har kvinnehelse som sitt mandat. Og så ser vi også at det er manglende samordning i tjenestene. Og det betyr jo særlig de som har muskelskjelett, kompliserte, sammensatte lidelser, de blir skadelidende av en sånn manglende samordning. Det tredje det er at kunnskapsbroen den brister på mange steder. Det vil si at selv om vi har kunnskap, for eksempel om at kvinner og menns hjertelidelser er veldig forskjellige, så når ikke dette frem. Det undervises ikke overfor legestudenter. Det når ikke frem til de som skal utøve disse tjenestene og diagnostisere pasientene. Og det når ikke frem til de kvinner som opplever helt andre symptomer enn det menn gjør. Og det siste det er at det er mange kvinnestemmer, men de blir ikke hørt. Det får ikke gjennomslag deres stemmer. Det er sikkert mange menn også som føler at de ikke har den beste koordineringen fra helsevesenet. Hva er det man legger i kvinnehelse egentlig? Ja, kvinnehelse, det ene er jo at vi er biologisk forskjellige. Menn føder fortsatt ikke barn. Det er jo mulig, det skjer i fremtiden, men i hvert fall ikke nå. Og så er det noen tilstander som er unike for kvinner, for eksempel endometriose, som har vært mye snakk om. Men så er det også noen tilstander der det er mange flere kvinner som treffes enn menn. Benbrudd er det 70% av kvinner som står for. Autoimmune sykdommer er det 80% kvinner. Og muskel og skjelett er det også flest kvinner som har. Så vi har også sett på det som flest kvinner har. Og den tredje kategorien, det går på at vi har ulik forløp, så blant annet dette jeg nevnte med hjertet, kvinner og menn har ulike symptomer, og vi reagerer ulikt på medisiner. Nå skal jo politikerne diskutere hvordan dette skal følges opp, men hvor viktig er det, mener du, at disse tiltakene og alt dette ses på samlet? Det er viktig, for det må gjennomsyre hele helsetjenesten. Og det som har skjedd før er jo litt at vi har hatt ett tiltak her og ett tiltak der, og så mister de oppmerksomhet. Dette er et felles ansvar. Det er ikke sånn at kvinner er ansvarlige for kvinnehelse, selv om vi bare kvinner her i dag. Symptomatisk. Men det er et felles ansvar for kvinner og menn. Og når vi har også en kjønnsdimensjon, så vil det også komme menn til gode. For det er jo også spesifikke lidelser som nesten bare menn. Ingvild Kjerkol, helse- og omsorgsminister, dere pleier å takke og si nå skal dere lese rapporten spent, men for å ta det overordnet her, vi kom jo ikke inn på tiltakene nesten i det hele tatt, men 1 milliard var jo det som ble sagt her til, hva var det, 75 tiltak. Hvordan stiller du deg til den paraplyen? Vi bruker 400 milliarder på helsetjenesten i 2023, og utvalgslederen var også nøye på at det trengte ikke å være en frisk milliard, så det handler jo om hvordan vi prioriterer ressursene. Jeg synes det er bra at man har noen ambisjoner og forventninger når man legger frem en NOU som er så omfattende som Kvinnehelseutvalget sin. Og så er det en del av tiltakene vi kommer til å, som allerede er i et oppfølgingsspor også. Vi har startet et arbeid for et helhetlig løp for svangerskapsomsorgen, føde og barsel. Det skal vi levere til Stortinget i løpet av 2023. Og så er det viktig at vi nå får en høring, sånn at vi også kan prioritere, fordi at 75 tiltak, det er bra, og de har gått bredt til verks, og det er også tiltak som går litt utover helse- og omsorgsdepartementet, sånn at vi trenger også et tverrsektorielt blikk på det her. Og planen til regjeringen, det er at vi skal legge frem en kvinnehelsestrategi i 2024, men vi kommer allerede til å følge opp en del ting som er i prosess allerede.
Det gir kanskje ikke så mye mening å snakke om penger når det er sånne størrelser, men Malin Stensønes, du generalsekretær i Norske Kvinners Sanitetsforening. Hva det mest alvorlige som kommer frem her, sånn som dere ser det? Det viktigste som kommer frem, det at vi får en dokumentasjon på at kvinner har dårligere helsetilbud i Norge enn det menn har. Og den viser med veldig stor tydelighet at den manglende defineringen innen helsetjenestene, det fører til store forskjeller, rett og slett. Og det er veldig uheldig, og det handler både om systemfeil, som har fått leve i veldig, veldig mange år. Det handler om manglende forskning. Det handler om manglende innsats på viktige områder for kvinner. Det kan være endometriose, som har vært mye diskutert i det siste. I Sverige tror jeg man har 5 klinikker. I Norge har vi ingen. Når det gjelder vulvalidelser, som er altså svært vanlig, og jeg tror det er viktig å si at de skjevhetene som dokumenteres her, det er ikke sykdommer for de få, det er sykdommer for de mange. Og det manglende kjønnsperspektivet, det fører til mangel på likeverd i helsetjenesten, ikke likestilling, slik det var intendert. Og i det så ligger et stort ansvar politisk for å rette opp. Og jeg håper jo at vi får en bred politisk debatt rundt dette. Ta med en av de brede her da, Sandra. Det var ikke ment så som jeg sa det. Representere bredden var riktigere. Sandra Bruflat, du sitter i helse- og omsorgskomiteen for Høyre. Hvis vi går på tiltak da, hva mener dere må gjøres? Ja, altså, det er jo veldig mange tiltak som er lagt frem, og dette er jo noe av poenget, ikke sant? Jeg synes noe av det som er ille å høre er jo når utvalgslederen sier at det mangler ikke på kvinnestemmer, men det blir ikke hørt i helsetjenestene. Og da, når man både peker på kompetanse og utdanningen av helsepersonell, man peker på samordning, man peker på finansiering av for eksempel føde- og barselomsorg, så er jo dette ganske store strukturelle grep som må gjøres for å få en mer likeverdig helsetjeneste. Og da skulle vi ønske at det kommer en stortingsmelding om kvinnehelse og helse i et kjønnsperspektiv. For sist gang vi hadde et kvinnehelseutvalg, det var i 1999. Det kom ikke noen stortingsmelding da heller. Og det er fint med strategier, men vi skulle ønske at det fikk en brei politisk debatt nettopp fordi at vi må diskutere hva skal vi prioritere, hvor skal pengene gå, hvilke store grep må gjøres. Og det gjøres best hvis vi får en ordentlig svær stortingsmelding på dette, i stedet for at det blir oppstykket. Vi har ikke lovt noen stortingsmelding, men vi skal legge frem en nasjonal helse- og samhandlingsplan, hvor svangerskaps-, føde- og barselsomsorgen skal være et eget kapittel og et eget særtrykk. Og det tenker jeg er viktig. Vi kan diskutere om det er norske kvinner og jenter, de må få helsehjelp i vår felles helsetjeneste. Sånn at det er jo mulig å ivareta helheten om man ikke legger frem en stortingsmelding også. Hva er forskjellen på å legge frem en plan og legge frem en stortingsmelding for alle som ikke er helt inne i dette? Det er ganske stor forskjell for de politiske partiene som sitter på Stortinget. Men det vil jo være kvinnehelseperspektiv i alle arbeidene fra regjeringen. Vi skal legge frem også en eldrereform. Det er en av de tingene som også kvinnehelseutvalget løfter frem. Selv om kvinner ikke får den helsehjelpen de burde få innenfor det som er kvinnelidelser, lidelser som rammer bare kvinner og som gir et annet utslag hos kvinner og menn, så lever de lenger enn menn, og det betyr også at vi får flere eldre kvinner. Det er også en del av det utvalget har sett på. Så det vil jo være ting som blir lagt frem for Stortinget, hvor vi er nødt til å reflektere det kunnskapsgrunnlaget som vi nå har fått. Okay, sånn. Men dette mener jeg er noe av problemet og noe av det blir pekt på også, fordi man ser ikke kvinnehelse og helse i et kjønnsperspektiv samlet. Man har litt her,
litt der, noen penger her, noen tiltak der, litt ordning her, litt utdanning der, uten å se på det som en stor, viktig endring som må gjøres, fordi det må rett og slett gjennomsyre helsetjenesten våre, og det det ikke har gjort. Så jeg mener jo at noe av problemet jo at man fortsetter på den måten. Jeg tviler ikke på at det kommer mange gode tiltak i en melding her, og en rapport her, og en strategi der, men vi må se det i sammenheng, og det det vi ønsker, og det derfor vi skulle ønske at det kom en stortingsmelding på det. Du skal, bare få inn Malin Stensønes også først. For jeg tror dere helt enige om dette. Ja. Finansstrategien da, ja. Det Sandra Bruflot er misfornøyd med, det at den ikke blir lagt fram for Stortinget. Så det må jo... Ja. De vil være med på laget. Ja, Malin Stensønes. Ja, jeg tenker det viktig. Jeg tenker det viktig at vi får en bred debatt og en tverrpolitisk debatt rundt kvinnehelse. Jeg veldig glad for en regjeringsplan, og det at den regjeringsplanen skal være tverrsektoriell, det er vi helt avhengige av. Men vi trenger en inkluderende, bred debatt rundt kvinnehelse, og da må det behandles i Stortinget. Og det som styrken til denne NOU-en, og som jeg har lyst til å gi stor kredd til deg for, og ditt utvalg, det jo nettopp den helhetlige tilnærmingen. Dere sier veldig tydelig, dette kan vi ikke behandle stykkevis og delt, vi må se det i sammenheng. Og det slik bør det også behandles politisk. Hva det galt med å lage en stortingsmelding da, Kjerkol? Nei, hva galt med å lage en kvinnehelsestrategi? Vi ser jo alle ting i sammenheng, det jo en regjering sin forpliktelse. Og det klart det at når kvinnehelseutvalget har sett på også ting som ligger til andre departement, så må regjeringen samordne seg. Jeg veldig glad for at kvinnehelseutvalget har sett på arbeidsliv for kvinner. Vi supplerte jo dette mandatet som forrige regjering hadde gitt dem, og vi supplerte dem også med noen fagfolk vi mente var relevant for oppdraget. En fastlege, jordmor og en sykepleier. Og det her med belastningslidelser i arbeidslivet er noe som vi ser ramme kvinner annerledes enn menn, og at vi også har ordninger som er bedre ivaretar industriarbeideren enn pleie- og omsorgsarbeideren, som et eksempel. De har også sett på forholdene for våre kvinnelige innsatte i fengsel, så at vi er uansett nødt til å samordne oss og få til en helhetlig tenkning. Og akkurat om det heter melding eller strategi, tror ikke jeg er avgjørende for det. Veldig kort til dere altså. Jo, jeg mener det avgjørende fordi det sier noe om hvem det som får bidra med inn i den meldingen og hvilken sammenheng man ser det i. Og det jo derfor vi som sitter på Stortinget gjerne skulle sett at den kom til oss i stedet for at det blir en strategi som regjeringen, okay. En mindretalsregjering, lager. Hva må først på plass da, Stensønes? Nej, jeg tror det som går på det systemiske, det tenker jeg kan igangsettes med en gang, og det kan iverksettes uten en strategi som skal komme i 2024, for vi har kunnskapen. Det handlingen vi nå trenger, og du har virkemidlene, og det har Stortinget også. Så vi har store forventninger. Og dette blir det sikkert mange debatter om, bare helt til slutt, Kristine Meier. Altså, dere har funnet mange svakheter, men har dere sammenlignet, vet vi om det egentlig noe bedre på mannesiden? Ja, det det jo åpenbart, fordi at kvinner har jo på en måte vært menn har jo vært prototypen for kvinner veldig lenge, og det har jo vært svakheten at vi har behandlet kvinner som små menn. Så det absolutt sånn, det spesielt kvinnehelse som har behov for et løft, men det vil også komme menn til gode. Da var det svaret til alle mennene som sitter og hører og ser på. Takk skal dere ha i hvert fall alle fire. Kristine Meier, Ingvild Kjerkol, Malin Stensønes og Sandra Bruflot.